forskjellig, men det mest om hva som skjedde før I tiden I den katolske kirken. Som for eksempel at kirken tok veldig mye skatt fra bøndene og så videre. Jeg lærer mye forskjellig, men akkurat nå så lærer vi ikke om den katolske kirke. Da, da lærer vi om jødedom og alt sånn forskjellige andre religioner. At det ser som Gud som en farsrolle, på en måte. Altså, bare at han far for alle sammen I hele verden. Ja, jeg tenker egentlig at han ganske modig, som du sa. Og tar gode beslutninger. Jeg føler at Gud liksom den beste personen. Eller, Gud ikke en person, men hvis han hadde vært det, så hadde han vært den beste personen. Som noen gang kunne levd. Så han veldig snill. Han tilgir oss for alt det gale vi gjør. Og ja. Jeg synes han et veldig stort forbilde. Ja. Ja, for meg så Gud på en måte den beste faren jeg noen gang kunne hatt. Og jeg veldig glad for at han skapte verden, sånn som den nå. Jeg tenker at det Gud som har skapt oss, som han har vist hvordan vi skal oppføre oss, og hvordan vi skal være. Alle kristne, og jødiske, og alle de som liksom tror på Gud, da. På vår Gud. Jeg synes det veldig bra. Da føler jeg at jeg kan prøve å bli som være som han. At jeg kan være god mot folk og stå for det jeg vil ha. Jeg føler litt at jeg må liksom gjøre gode gjerninger og på en måte tenke som han og ikke gjøre sånne dumme ting hver eneste gang. Jeg føler meg ganske fri. Liksom jeg følger alle eller ikke alltid. Jeg har syndet Sånn, men jeg følger ganske ofte tingene som Gud har sagt. Og ja, jeg føler meg egentlig ganske stolt av å være en del av Gud. Folk som gjør gode gjerninger for andre. At de står opp for andre og hjelper dem når de trenger hjelp. Det tenker jeg. På hjemveien min så har det fløyet en spesiell fugl etter meg hele veien. Og når jeg gikk inn døren, så fløy den vekk. Ja, vel, faren min har vært gjennom noen forskjellige ulykker. Og da han overlevde, og da var han veldig heldig som overlevde. Så det har skjedd to ganger allerede. Så jeg tenker litt at han på en måte englevakt. Altså, det en engel som passer på ham. Eller oss. Det som den andre stemmen I hodet ditt, som sier du kan hjelpe den andre personen, eller gi den tiggeren litt penger for å få et bedre liv, eller sånt. Vi tror på Gud, og helgener, og engler, for eksempel. Men man kan også tro på et bedre liv. Man kan også tro på... Det masse forskjellige ting. Det ikke så mye forskjell. Det bare hva vi tror på. Men ellers så alt helt likt. Ja. Egentlig så synes jeg ikke det noe forskjell. Som du kan for eksempel være bestevenn med en som ikke tror på noen gud. Det spiller ingen rolle det. De fleste mennesker, det ikke noe forskjell. Men det veldig mange som ikke tror. Som kan være ganske slemme på en måte da. Men de fleste som ikke tror, de normale mennesker. Det ikke noe forskjell på dem. Vi kan være snillere, eller gjøre bedre ting mot andre personer. For eksempel, ikke ta for mye om religioner, for det kan virke støtende for andre personer. Eller for eksempel, gjøre det bedre for miljøet også. Fordi jeg tror på at Gud skapte hele verden. Altså alle planter, dyr. Så det litt dumt hvis vi ødelegger det, da. Vær litt... Nei, kanskje be
litt mer til Gud hver dag på kvelden, kanskje. Og ja, gå litt mer i kirken. Jeg syns at det burde gå litt mer i kirken. Og det er veldig spennende å lære mer om kristendom, så bare prøv det. I går i kirken, så kan du begynne å gjøre det, hvis du er kristen da. Vær dere selv.